Takk, president. Personopplysningsloven gjennomfører EUs personverndirektiv om beskyttelse av personopplysninger i norsk rett. Som vi har hørt, pågår det for tiden et arbeid med revisjon av direktivet i EU. Høyre støtter regjeringens forslag om å oppdatere loven i påvente av det videre revisjonsarbeidet i EU. Et enhetlig og sterkere regelverk for personvern i EU er formålet med forslaget til forordning som Europakommisjonen la fram 24. januar. Forordningen skal erstatte personverndirektivet fra 1995. Kontroll over bruk av egne data for forbrukere er et av hovedpoengene med forordningen. Lovendringsforslagene i denne proposisjonen er i det vesentlige ikke berørt i forslaget til forordning. Fraksjonen fra Høyre deler departementets vurdering når det gjelder forholdet mellom forslagene til lovendringer i personopplysningsloven og prosessen i EU med forslaget til forordning om personvern. Det er fornuftig å vedta de foreslåtte lovendringene nå. Etter min mening er dette kun et av svært mange saker som på en god måte illustrerer Norges manglende påvirkningsmuligheter som utenforland i Europa. Mens det nå diskuterer videreutvikling av vern om personopplysninger i EU, diskuterer vi her i Stortinget det som var gårsdagens tema i EU. Høyre ser det som særlig positivt at barns rettssikkerhet styrkes. Ny teknologi gir nye muligheter for de som ønsker å misbruke personopplysninger om barn. Det er viktig at mindreåriges rettsstilling styrkes. Til slutt, president, så vil jeg fra Høyres side si at vi kommer til å støtte Venstres forslag i saken, som er blitt fremlagt i dag. For øvrig bemerke at ordlyden er så å si identisk med et forslag fra Høyre, da saken sist ble behandlet i 2007. Men Høyre støtter altså Venstres forslag nå.